det er så viktig med oss med fortellinger. For det er jo fortellinger vi bruker til å forstå oss selv og hverandre og virkeligheten som omgir oss. En bok som jeg synes flere bør lese, som jeg egentlig ikke var så veldig godt kjent med i forkant, det er Gerd Brantenberg sin roman Egalias døtre. Og det er jo en roman hvor hun ser for seg, altså det er jo en fremtidsvisjon, hvor hun ser for seg at språket og dermed alle maktposisjonene er snudd på hodet, sånn at det heter ikke kone lenger, det heter mone. Og alle gutter må liksom bli bevisstgjort hele tiden på at det er ikke sikkert du kan bli både far og liksom ha en karriere. Det kan være at du må velge. Og det er liksom, hun bruker så utrolig sånn kløktig, siden hun tar utgangspunkt i språket, så viser hun altså, til og med i 2024, hvor vi jo har tatt oppgjør med hersketeknikker og sånne ting, så er det en del ting som blir overraskende å lese. Så det er en bok som jeg elsker nå, og som jeg ikke hadde lest på forhånd. Den har vi oppsummert på følgende vis. Opp alle jordens bundne moner, fordi mennene prøver jo å gjøre opprør, selvfølgelig. Klassikere er bøker som folk har et litt sånn anstrengt forhold til, og som de tenker enten er veldig vanskelige eller ganske sånn kjedelige å lese. Så det som meg og Therese prøver å gjøre med denne boka, det er jo å få folk interessert i klassisk litteratur, og så tenke at «Åja, men denne her, den kunne vært noe for meg». Men også at det gjerne kan være sånn «Åja, men den så ikke så spennende ut», for det er jo ikke alle bøker som fenger alle bare fordi de er klassikere. Så det er liksom for å gi folk en litt sånn, vi sier jo at vi egentlig skal hjelpe folk med å lyge om at de har lest klassikerne på fest, men den skjulte agendaen vår, det er jo å få folk til å lese mer litteratur. Jo, det stemmer jo 100%, og jeg synes jo det er veldig interessant sånn en tenker for eksempel hvis en går til litteraturhistorien da, og ser for eksempel på de greske tragediene, så tenker en jo, ja, greske tragedier, det handler om liksom forholdet mellom guden og menneskene, det handler om bystaten, det handler liksom om tilblivelsen av sivilisasjonen. Men alle de greske tragediene er jo fokusert rundt familien, og alle disse familiene er jo lykkelige på hver sin måte. Så jeg synes det er to ting som er fascinerende med det, og det er jo dette her med at familien er på en måte, det er der litteraturen begynner, det er der vi begynner liksom å fortelle fortellinger. Og så er det jo også dette her med at hvor enormt sånn viktig og vanskelig familiene, altså det er så vondt og vanskelig å skrive om, fordi at det er, jeg tenker alltid på den Jonathan Safran Foer-boka, Incredibly Loud and Terribly Close, altså det er jo det familien er. Så uansett hva tid en går til, og hva slags litteratur en ser på, så er det jo familien en skriver om, og når grekerne skriver om bystaten for eksempel, så er det jo familien de tar utgangspunkt i, fordi hvis familien faller, så faller jo også sivilisasjonen. Akkurat nå så hvis en skal ta utgangspunkt i familien da, så synes jeg jo at det er veldig interessant med denne her klasselitteraturen. Det synes jeg er veldig spennende. Det er jo masse som har kommet fra Danmark som tar opp dette temaet, og jeg synes at det er spennende hvordan denne diskusjonen rundt hovedpersoner som er født inn i en arbeiderklassefamilie, og som klatrer sosialt, og liksom mot middelklassen da, gjerne tar seg utdanning og blir kunstnere, eller jobber for en annen type akademisk jobb da, og som en konsekvens av det så gjør de det slutt da, med foreldrene sine, og liksom forlater familien på Jylland, eller på en måte der som de kommer fra da. Det synes jeg er veldig interessant, fordi det er jo på en måte sluttføringen av det prosjektet som begynner i den industrielle revolusjonen, hvor en går over fra storfamilie til kjernefamilie, og så etter hvert så får han enda større fokus på selve individet. Og hvis det er en kultur som er individbasert, så er det jo vår egen. Og derfor er det jo også en god del litteratur som stiller spørsmål om, ja, men trenger vi egentlig familien? Altså klarer vi oss egentlig uten? Og det er da jo også en forfatter som jeg er veldig glad i, som heter Deborah Levy. Hun skriver jo også om dette, altså hun går jo fra når ungene har blitt store, og
flyttet ut, så går hun fra mannen sin, fordi og hvem jeg? Altså, nå har jeg vært mor, jeg har vært hustru, jeg har levd det narrativet som kulturen har fortalt meg at jeg skal leve, men nå vil jeg finne ut hva finnes ellers. Og det synes jeg er veldig interessant, for det er en slags ideologisk revolusjon nesten, som foregår der. I disse bøkene. Nå er det jo mange som har kritisert den klasselitteraturen for at den måten den fremstiller middelklassen på, at du blir ikke bedre liksom, enn at du blir en del av middelklassen. Og det kan en jo snakke om, men det er likevel en del sånne interessante bøker i dag om om familien da. Jeg bruker det veldig aktivt. Alle mine bøker tar utgangspunkt i familien. Og særlig i den siste boka da, så utforsker jeg både skilsmisseproblematikk og hva skjer med familien nettopp når ungene flytter ut, og gjerne de som er gift ikke egentlig føler at de kjenner hverandre lenger. Men også forholdet til liksom, den eldre generasjonen, altså når en selv blir middelaldrende og har gamle foreldre, hva slags relasjoner har en da til sine foreldre, og hvem er de? Jeg synes det er veldig interessant å se, liksom, jeg er jo en del av det som kalles generasjon X, og vi har jo ofte et ganske sånn bittert forhold til våre egne foreldre, for de er jo liksom den første ungdomsgenerasjonen, så vi synes jo at de var veldig egoistiske, og har liksom mye å ta igjen for det da, mens vi synes selv at vi har vært ganske gode foreldre, for vi har jo vært med i FAU og trent fotballen og alt slags sånne ting. Men er det så enkelt? Hvis du var 15 år i dag, ville du da vært blitt forfatter? Tror du? Nei. Jeg tror jeg hadde prøvd å lage en slags sånn TikTok-karriere. Nei, altså jeg synes jo selvfølgelig at folk bør bli forfattere, men jeg synes at det er vanskelig. Og selv så hadde jeg jo ikke klart, selv om jeg selger en del bøker, men jeg hadde ikke klart å leve bare som forfatter. Fordi folk kjøper ikke så veldig mange bøker. Men jeg tror jo at det kommer til å komme en endring. Jeg har veldig tro på litteraturen, jeg har veldig tro på at folk kommer til å vende tilbake til lesing av skjønnlitteratur. Fordi en sier jo ofte om vårt samfunn at det foregår jo veldig mye lesing. En leser jo på skjerm hele tiden, men det er jo en annen type lesing. Det er jo lesing for informasjon, for å liksom finne en viss mengde informasjon i en tekst, som jo er en helt annen type lesing enn den. Når en leser skjønnlitteratur, så er det jo en meditativ øvelse. Så derfor tror jeg at det er noe som folk vil vende tilbake til. Så kanskje den 15-åringen bør satse på å bli forfatter. Kanskje dette er the tipping point, liksom. Det er nå det kommer tilbake igjen. At vi bare har hatt en liten pause. Ja. Jeg husker det veldig godt. Jeg var helt sånn desperat etter å lære å lese. Og så ville ikke foreldrene mine lære meg å lese, fordi de var redd for at jeg kom til å kjede meg sånn på skolen. Og så er jeg veldig bitter, fordi jeg ser jo at det er andre som har hatt den samme opplevelsen, men som er veldig sånn, ja, så jeg lærte meg selv bare å lese, men jeg var ikke smart nok til at jeg klarte å gjøre det. Så jeg husker når vi lærte å lese på skolen, det var så fantastisk, og jeg liksom ble så enormt fascinert til og med av de der enkle setningene, sånn Vivi ser solen, og liksom om losen, og jeg var liksom sånn, hva er fortellingen bak at Vivi ser solen? Jeg synes det var liksom, jeg skjønte liksom at det ligger liksom en fortelling rundt alle disse setningene. Og det var så fantastisk, og det er liksom det største mirakelet jeg har opplevd. Det åpnet så mange dører for meg, og da leste jeg jo alt som fantes, og leste alt det vi hadde hjemme, og besteforeldrene mine vasket på det lokale biblioteket, så jeg pleide å være med de av og til å sitte og lese der etter åpningstid, og det var helt fantastisk. Så jeg tror det var viktig for meg å vokse opp i en familie hvor en ikke så på, altså en skilte ikke mellom god og dårlig litteratur. Det tror jeg var veldig viktig, for da fikk jeg lese veldig mye forskjellig, og det tror jeg har vært veldig sånn verdifullt for meg da. Og ikke bare lese på en måte bra litteratur. Så når jeg snakket nettopp med som
hun kom fra et hjem hvor de ikke hadde fått lov å lese Tuppen og Lillemor. For de mente det var så dårlig språk. Og sånn var det aldri hjemme hos meg. Der var det liksom bare å kjøre på med alle disse tingene. Og jeg tror det er så farlig å tenke på at litteratur noen ganger kan være skadelig. Og jeg skjønner jo at jeg er jo enig i at det er jo ikke all litteratur som har like høy kvalitet. Men jeg tror til og med liksom, den enkleste underholdningslitteraturen kan ha en viktig funksjon, fordi det er så viktig med oss med fortellinger. For det er fortellinger vi bruker til å forstå oss selv og hverandre og virkeligheten som omgir oss. Og da tenker jeg at hvis vi leser bredt og dypt, da, så skjønner vi jo også at noen fortellinger er forenklende, og noen fortellinger er ikke bra nok, og noen fortellinger lyver. Altså jeg tror det er veldig viktig å få den variasjonen, da. Så jeg tenker all lesing er bra lesing. Jeg tror det må være hvis vi går tilbake til Neil Gaiman, han har jo en bok som heter The Ocean at the End of the Lane, hvor hovedpersonen blir kjent med en familie som er 3 kvinner, som heter Hemstock-familien. Og når han er hos de, så er alt bra. For de har sånn kjempegod mat med masse saus, og det er alltid nok. Og det er liksom, selv om de ikke har så god plass, så klarer de alltid å reie opp en seng hvor han kan være. Og det er en sånn raushet, og de har alltid løsninger for alle ting. For det er jo en ondskap som lurer og truer. Men Hemstock-familien, de kan du stole på uansett. Og de overskrider tid og sted, og er bare liksom hjem, da. Så den familien der, de kunne jeg gjerne feirt både jul og påske med.